Her Vindbjart som skal spille med sola I ryggen. Dommer Mertens gjør seg klar. Og vi I gang med andre omgang. Folder oss. Nordhagen. Skårdal, innbytteren. Litt lang første touch. Kommer seg forbi allikevel. Det markert for en offside der ute. Det Gereski som litt for langt fremme. Bør se linja der, mener Vindbjørn-trener Steinar Scheie. Ruver I lufta der inne, Nyhus og Follerås I midtforsvaret til Vindbjart. Men her kan MK angripe, og så blir det litt passivt. Nyhus tilbake til keeper. Spiller rufsete ut. Reddes av egne utespillere der. Syversen, ikke vært helt patent I alt det han har foretatt seg med beina. Toft ikke offside, Toft ikke offside, kjempemulighet. Flere som sitter og venter på flagget skal komme. Går I bakken der Gereski, får frisparket. Se der sjansen til Toft en gang til. Måtte to stoppere til for å stanse avslutningen. Inn mot bakerste, keeper får tak I den. Prøver å sette kjapt I gang også, men der har Åbel kontroll. Det rufsete. Der spiller man på feil spiller. Spiller på feil spiller der, skal slå den over motsatt. På Arjan Gundersen I stedet som onside. Ikke en offside plassert til Marius Hagen. Hjemmelaget, Ånensen på vei fremover Ånensen inn I 16 meteren går I bakken, får ingenting se den en gang til jeg tror ikke det noe å bruke mer tid på ikke frispark MK vinner ballen høyt I banen igjen Kvinen går for skuddet Og sitter utlinjen! Det nummer 6, Anders Tallaksen Kvinen, som gjør det for MK. Og da eksploderer det på idrettsparken. Vi ser den en gang til. Og så en retningsforandring på denne her sånn, som gjør at den dupper over keeper Syversen I Vindbjart-buret. Og da har vi fått en meget lovende start på den andre omgangen.
Follerås. Toft stanses. Valan får tak I den. Spiller den bak med spilleren. Eliassen som må spille hjemover igjen da. Så de klarer å holde tempo her da, MK. Og da de var best mot Vindbjart, og de klarte å sette presset høyt, vinne ballen høyt, og kjøre tempo. Toft får ikke frispark I den duellen, med målskåret Kvinen. Fint spill. Ånesen setter fart på fremover, følges av Langerud. Passningen ut, ikke offside. Inn igjen, og det nære på. Det nære på, nå det fyr I teltet hos hjemmelaget også. Det så vidt de klarer å få den ballen unna Vindbjart. Her stopper Nyhus som pirker den ut til hjørnespark. Slås inn, heddes ut. Flere spillere som ligger nede, en som sliter med å komme seg opp. Her kan Vindbjart kontre, de kan komme tre mot tre her. Da må denne passningen sitte for Kjelsberg, bruker veldig lang tid. Og så det en viktig duell fra Siralahi å vinne. Kjelsberg, der bruker du for mye tid med ballen. Det Nordhagen som har fått seg en trøkk her. Og hjempublikum også våknet. Ikke frispark nå heller. Hagen på vei fremover. Prøver å legge igjen. Lykkes de med å få tak I andre ballene. Ikke den passningen ambisiøs, men jo da. Nyhus der han skal være. Det hjemmelagets kast. Får ikke frispark I den duellen. Hamas som på vei fremover og mener selv han skal ha et frispark der. Kan til en viss grad se poenget hans, absolutt. Legger lista litt høyere nå, dommetrioen. Det smart passning. Her Kvinen. Fra samme posisjon hvor han skåret 1-1-målet. Prøver å tre den igjennom, så blir den for lang. Den blir for lang. Aldri I verden at Ånensen rekker den. Frispark. Spiller I gang. Folder også med ballen her. Chipper det frem til Nordhagen, som ikke klarer å dempe. Kvinen vender opp. Der Nordhagen der han skal være og får tak I kula, så Folder oss tilbake til Syversen. Offside. Se om Vindbjart klarer å svare her da. Smart passning gjennom. Bruker farta der ute også. Viktig takling. Det Kjelsberg som prøver å sette på turboen, men Callum Tyler kommer ut tidsnok. Skårdal. Innlegget mot tilbakestø. Toft går opp I duellen. Header den til side for mål. Så Hansen som ligger nede der. Midtstopperen. Eller det Tyler? Nei, det ikke det. Det Sivert Sira Hansen som oppe og står igjen I hvert fall. Det godt å se. Ikke mindre enn tre bytter som skal gjøres nå. Simon Valand skal inn. Det samme skal Leif Isak Vinsjevik og Almin Dacic. Siralahi ferdig. Ser ut som Valand også ferdig for dagen.
så så jeg ikke hvem som var den siste som gikk av. AMK skal foreta et trippelbytte. Ut går Gregar Eliassen, ut går Bennick Valand. Ja, så det Eliassen, Valand og Sira Larai som går av. Byttene inn jo bankers, det Simon Valand, Leif Isak, Vinsjevik og Almin Dacic. Ser det også ut til at Kavsu Jabai skal inn for Vindbjart, får instrukser fra Steinar Scheie nå, i det MK forsøker å angripe. Ballen har vært ute, og det Vindbjart som skal ha kastet. Ambisiøs passning. Det noen meter unna å lykkes allikevel. Dacic opp i sin første duell og vinner den. Vindbjart beholder allikevel ballen. Follerås. Med den lange krosseren, blitt en del av de nå i starten av omgangen. Ser ut som Vindbjart skal gjøre et annet bytte også, at det Anders Bjørge som skal inn etter hvert her. Står i hvert fall klar til å komme inn, Vindbjarts nummer 20 som vi ser nede i billedkanten. Ånensen. Svagt av Ånensen, vært veldig variabel i denne kampen. Smart passning igjennom. Innlegget inn i feltet. Helt inn i klypene på Østland. Så det Kvinen. Det bra gjort. Så kommer den igjennom. Her innbytter Vinsjevik som lager frispark. Til et samlet hjemmepublikums store protester. Det jo en marginal avgjørelse i så fall. Kommer de byttene som jeg spodde. Det Anders Bjørge og Kavsu Jabai som skal inn. Og det Obel ser det ut til som gir seg. En av de i hvert fall. Nei, det det ikke. Det er Kjelsberg som takk for kampen. Da det vel Kjelsberg mot Jabai da, ute på høyre kanten. Og så det Hama som går av. Til fordel for Anders Bjørge. Bjørge inn på høyre kant ser det ut som, og Jabai inn på venstre. Greski som er gått av, ikke Hama. Hama fortsetter. Jabai. Det litt rotete akkurat nå. Jabai til Toft. Toft til Våge Skårdal. Prøver å tre gjennom. Toft i offside, og skuddet går. Prøver å brodere seg gjennom midten. Toft altså 20-30 centimeter for langt inn i banen, eller for langt fram i banen.
til at det skal bli noe bokført sjanse. Har vi hatt kommentar et to spillerbytte etter 59 spilt rundt. Ut går nummer 7, Dian Stangnes. Ut går nummer 11, Berge Geretski. Inn kommer nummer 20, Anders Kristen Rasmussen. Og nummer 77, Karsu Jabai. Langerud. Bjørge der ute. Innlegget mot Toft, som god I de duellene. Lager frispark. Litt for uvørn I duellspillet der inne mot Sveindal. Fint gjort av Dacic. Tilbake igjen da til Tyler ut igjen til Eliassen så Tyler igjen det MK som faktisk roer litt ned med ballen I laget Dacic fin forsering der Åmundsen, masse folk høyre og venstre Valan stanses I skuddøyeblikket og så lager han frispark han skal til å sparke ballen så treffer han Jabai I akillesen Det noe frustrerende å få frispark imot seg på den måten der sånn, men det nok ikke første gangen vi har sett et sånt frispark bli idømt, så jeg skal ikke si at det en veldig kontroversiell avgjørelse fra kampleder Mertens, selv om hjemmepublikummet har sitt å si om akkurat det. Toft får gå helt upresset opp og finne Skårdal. Robert Våge Skårdal, innlegget. Dette ned til Dacic. Smart passning, vært god siden han kom inn. Almin Dacic. Kvinnen med tunnelen. Så klarer de etter hvert da å få tak I ballen. Gjestene fra Vennesla. Oi, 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 det rett I boka. Ingenting å si på det gule kortet til innbytter Vinsjevik. Klink. I hvert fall et soleklart gult kort til godeste Vinsjevik I den duellen. Fin passning over. Jabai med litt plass. Får etter hvert besøk av kvinnen der ute. Litt ensom også, Jabai. Stanses, men Skårdal får tak I andre ballen. Som kampen blir eldre og eldre, så det litt mer og mer utfordrende lysforhold for kamera her, men MK angriper allikevel. Kvinnen ute til høyre. Innlegget bra også. Follerås god å ha I lufta der inne. Skuddet blokkeres. Sveindal tar med seg Dacic. Får ballen tilbake. MK nå som etablerer litt. Vindbjart veldig dype nå. Smart passning, og så kan det komme et skudd. Rett på keeper. Han har fått en del av de mulighetene etter at han kom inn. Simon Valan. Det ropes på hens, men spillet fortsetter. Risikabel passning. Han tør ikke ta taklingen der, Vinsjevik. Har allerede gult kort. En nytt frispark igjen.
ikke skapt noe på nærmere 20 minutter, Vindbjart. Skal frisparket ta stad. Dette her I meget gunstig posisjon, og de står der fremme med mye av det store, tunge skytset de har. Inn I feltet, det godt slått også, men det markeres for en offside. Ballen går allikevel inn til keeper. Ikke helt fornøyd med hvilke alternativer han har til en kontringsigangsetting, og da roes det ned. Dacic. Vadan igjen I mellomrommet. Der det frispark. Litt unødvendig av Hagen å lage det frisparket. Selvfølgelig mulig at Åbel faller lett der, men skal ikke få den muligheten I så fall. Mynsjevik. Ser hva planen til MK her nå, og så det et frispark. Ånonsen ikke fornøyd med det. Senker lista litt igjen nå, dommer. La lista litt høyere I starten av omgangen. Da tydeligvis planen å få roet gemyttene en smule ut på her. Fin passning. Skårdal får ikke kontroll på den. I første omgang synes jeg det var tydelig at det var Vindbjart som så farligst ut på vei fremover. I andre omgang synes jeg det bildet har snudd totalt. Det hjemmelaget som ser farligst ut, og det en smart heading. Keeper kommer ut og gjør en viktig inngripen. Det Hagen det som prøver seg. Men det Syversen som beiler ut stopperne sine. Det en strålende passning frem til Bjørge. Men taklingen fra Tyler strålende. Nå gode prestasjoner over hele linja her nå. Helt til det mottaket kommer. Da tar vi en liten pause. En kamp som ligger og vipper. Kjempeinteressant fotballkamp I Mandal akkurat nå. Ballen I spill. Vindbjart fortsetter. Synes MK ser friske ut akkurat nå, altså. Det et fint spill igjen. På vei fremover. Innlegget I feltet. Som kan bli en mulighet. Skudd I blokka. Vindsjevik som prøver seg. Får ikke klemt den gjennom forsvarsmuren. Jabai stanses på vei fremover. Ånonsen med skuddet til side for mål. Men da får hjemmelaget frispark. Nei, de får hjørnespark. De tar I en Vindbjart-spiller på vei ut. Skal se den første muligheten til Vindsjevik før vi tar skuddet til Ånensen. Det en god blokkeringsjobb som skjer inn I Vindbjart-forsvaret. Og så det da denne da fra kaptein Ånensen. Drar til fra gode 25 meter via en Vindbjart-spiller og til hjørnespark. Hjørnesparket heddes unna. De har god kontroll I luftrommet der inne, gjestene. Arjan Gunnarsen med en god involvering. Ånensen stanses av Våge Skårdal. Ikke noe frispark. Så det Hama som har litt plass her. Velger de å brette det ut med Nyhus. Selvfølgelig interesse av å roe ned tempo en smule her nå. Gjestene fra Vennesla. Oi, se på den. Nordhagen. Fint.
fine kombinationer med Våge Skårdal. Kan de rulle opp ute til høyre? I stedet for velger han sentralt til Toft, og det ser Steinar Skeie også. Vindbergtreneren så frustrert over at ikke Bjørge blir brukt ute til høyre. Ropes det på en Sander, det kan være en av to. Det Sander Emanuelsen eller Sander Koldal. Det Emanuelsen som gjør seg klar for Vindbjart. Ser at ting må endre seg her, Steinar Skeie. Kan ikke leve med dette kampbildet resten av matchen. 71 minutter, 1-1. MK kjører dette. Og igjen trer de seg gjennom. Valan får gå og gå, så går skuddet I blokka. Veldig passivt forsvarsspill av gjestene. Jabai, sterk som står der, tar med seg Våge Skårdal. Nå kan overgangen komme, de kommer fire mot fire. Skårdal tar med seg Jabai, og så det en duell der inne hvor det flere som går I bakken. Jabai chipper den over motsatt, og så går den for langt. Ja, nå en kamp som vipper I og bølger I alle retninger, og så vil MK starte kampen litt kjappere enn det dommer forberedt på, fordi det skal gjøres et bytte. Det Nordhagen som går av, ser det ut til. Ja. Eller. Prøver å se hvem det som går av. Ser som det Hama som skal av da. Målskårer Kvinen får en belønning fra benken. En vannflaske rett I fleisen. I det. Det nummer 30, Peivast Hama, som går av for Vindbjart. Og så det da Sander Emanuelsen som kommer inn på. Spiller de har forhåpninger til I Vennesla. Klasker den ballen ut på venstre sida. Nesten. Så han får den med seg der ute, Arjan Gunnarsson. Faktisk med covid-restriksjoner så denne stadion her nesten fylt til kapasitet, men I det Jeg sier det, så angriper gjestene, og her kommer Toft igjennom og skyter til side for mål. Kommer de med stort tempo plutselig, Vindbjart, så eksploderer det. Avslutningen til side for mål. Langerud som frem på, kan det virke som. Igjen så spiller de gjennom til Valand, sentralt I banen. Og passningen igjennom. Litt spissvinkel, innlegget rett I klypene på keeper. Sist. Sliter nå Vindbjart med å stoppe disse framspillene til Simon Valand I mellomrommet. Han kommer rettvent gang på gang. Dette noe Steinar Skeie og Co. må gjøre noe med. Kan ikke fortsette med å la Valand få rettvende seg på den måten foran stopperne. Da smeller det til slutt. Derved oss siste kvarteret. Passning over. Holder den I spill også, Jabai. Nordhagen, Åbel. Vende spiller fint over. Emanuelsen. Innbytteren med friske bein. Slår inn, og der det skummelt. Våge Skårdal! Til hjørnespark. Nære ved å straffe sin egen far der, altså. Robert Våge Skårdal, så nære. Det Emanuelsen som gjør forarbeidet. Og så sover man på defensiv dødball. Jabai. Skuddet går milevis unna mål. Ikke I nærheten der.
gjør klar et nytt bytte her nå. Steinar Skeie skal ha inn på Daniel Eikeland. En type som kan mure litt igjen bakover. Og kanskje sett det samme som vi har sett I kommentatorbua her også, at det en del høl sentralt I banen foran egne stoppere. Får nå se hvilken plan de har her da, for å demme opp for dette. Vinsjevik, fin passning gjennom. Onensen prøver å tre gjennom Valand. Men med på notene der, Markus Nyhus. En av Vindbjarts beste I dag. Skårdal. Får ballen tilbake der, Skårdal, men så ikke taklingen god nok. Slipper han den videre. Emanuelsen. Vi får lett I den duellen. Sivert Hansen tar for seg. Så løper Jabai den opp. Ikke helt klart å gjøre denne kampen til sin egen foreløpig innbytter Vinsjevik, men har vært involvert I en del ting, har jo hatt noen muligheter og pådratt sett klart gult kort, så han har I hvert fall gjort seg bemerket. Igjen så Valand rettvendt I farlig zone, og så kommer det en avslutning til side for mål. Ser vi det en gang til. Hvor ofte har ikke innbytter Valand kommet til de situasjonene der sånn? Rettvendt foran Vindbjart-stopperne. Åbel går av banen, ja. Trenger friske bein inne sentralt I banen nå, Vindbjart. Daniel Eikeland. Knaller til I den duellen, Hansen. Bra kombinasjoner her. Fint kombinasjonsspill. Her Valand igjen. Valand I bakken. Frispark I meget gunstig posisjon. Sett med grønne øyne. Det kommer et fint kombinasjonsspill sentralt I banen. Valand går I bakken. Det ser jeg soleklart frispark. Ingenting å si på det. Og nå, dette meget interessant skuddhold. Kan gå for kraft I keeperhjørnet. Kan også prøve å få den til å duppe over muren. Ned I nærmeste. Kan selvfølgelig gå for et innlegg også, hvis man skikkelig frekk. Så det en meter fra muren. Kvinn har ikke lov til å stå nærmere. Steller seg innenfor der, han gjør det. Står I henhold til reglene for å blokkere utsikten da, til keeper Syversen I Vindbjørteburet. Nå skal vi se hva som skjer. Onnesen I nærmeste! Og det en kjemperevning av Syversen. Ja, det kaptein Tobias Onnesen som tester Syversen I keeperhjørnet. Han får den over mål også. Godt arbeid av to spillere I den situasjonen. Hjørnesparket, helt inn I klypene til keeper Syversen. Som prøver å sette fort I gang og gjør det bra også mot Samuelsen. Nei, unnskyld, mot Emanuelsen. Kommer seg forbi. Ikke frispark. Gunnarsson. Velger å vinne hjemover, og så kjører man over motsatt mot Valand, men den blir for høy. Mye vilje nå I begge lag, særlig offensivt. Synes stadig vekk at det MK som ser strå vassere ut akkurat nå. Det soleklart frispark, får ikke det. Og her kommer Valand, så sklir han. Og så blir det en situasjon allikevel, skuddet I blokka.
Dacic, fin passning ut til Kvinne. Innlegget inn I feltet, der har de veldig grei kontroll, Vindbjart, og så kan de få en kontering, men så stemmer ikke touchen til Langerud. Vinsjevik I skuddet, går rett I blokka. Og den tror jeg Follerås kjenner, ja. Opp med rein vilje der Follerås. Da det bare å ta tida til hjelp, for den traff rett I familiejuvelene. Da det bare å ta noen sekunder på ryggen. Det tror jeg ikke det noen som har noen protester mot etter det skuddet der. Vi ser det en gang til. Bare sånn for å gnide inn. Vinsjevik som tester skuddfoten. Smakk rett I der det gjør vondest. Follerås skal få et minutt eller to til å hente seg inn etter en sånn som treffer. Og ser ut til at hjemmelaget skal gjøre et bytte også, at det Magnus Aamodt som skal inn. Her Kvinen som har gjort sitt. Målskåreren. Ser den skåringen på nytt. Her gjør Anders Sjallaksen Kvinen 1-1. Mannen som altså akkurat nå bærer mye ansvar for at det står 1-1 ut på her. Og det altså nummer 17, Magnus Aamodt, som skal inn. En rutinert spiller, forholdsvis, som tas av. Fordel for et ungt og ubeskrevet blad. Våge Skårdal. Og det en fin passning over til Jabai som onside. Jabai inn I 16-meteren. Alene med keeper. Redning på streken. Ja, du verden, denne kampen lever. Plutselig så åpner det seg for bortelaget. Og det Jabai som gjør alt riktig til avslutningsøyeblikket. Men så Sivert Hansen som kaster seg inn og blokkerer. Skårdal. Langerud prøver å finne medspillere der ute, så det markert for en offside. Så da det frispark, da slipper hjemmelaget med skrekken der. Så går den ut over sidelinja. Litt passivt fra utespillerne hos de grønne. Det snart bare 5 minutter igjen pluss tillegg her. Kamp som ligger og vipper. Vinsjevik legger igjen. Blir litt rotete på vei fremover. Det bra ut av Bjørge. Eikeland får nesten det bruddet på seg. Gunnarsen får en fot på den, ut til innkast. Strålende takling. Svakt passningsspill også på vei ut. Og her det I overtall. Skårdal igjennom. Avslutningen blokkeres I første omgang. Og får den ut til kast så vidt det der ute. Sveindal som gjør med livet som innsats nærmest.
ikke offside. Nordhagen løper den ut over kortlinja. Utspill fra mål. Svagt utspill. Alt for svagt, må forvente mer I denne fasen av kampen. Ingen av disse lagene sånn som har tid og ork til unødvendige balltap. Våge Skårdal. Holder den I spill, det bra gjort. Så kommer innlegget. Knallharde dueller inn I feltet der, altså, men de forsvarer seg godt foreløpig, men så spretter den litt ekkelt. Og så det Bjørge. Og det strålende gjort! Og så det redning! Og så det Kals, og så sitter den! Det Toft som gjør det for Vindløslaget Vindbjart! Og det får de etter å ha etablert trykket inn I MK-boksen! Det kaos der inne, men de I overtall. MK-spillerne blir stående og se på. Vindbjart-spillerne stormer inn I situasjonen. Og Østland kan bare prøve å avverge, men lykkes ikke. Returen pirkes I mål av Jakob Toft. Litt mot mye av spillets gang I den andre omgangen, ingen tvil om det. Skal ikke legge meg opp I den situasjonen der inne. Konstaterer bare at bortlaget får frispark for en tøff duell. For en tøff utfordring av hjemmelaget spillere, så det gult kort også til Hansen. Selvfølgelig skjer det akkurat bak stolpen der, så får ikke med hele situasjonen der. Da har de det I seg å svare her da. MK. Har dårlig tid nå hjemmelaget. Går inn I overtiden hvert øyeblikk nå. De får rensa unna av Vindbjart. Flere som lurer på hva tilleggstiden har ikke fått noe fra dommetrioen. Dacic, vært god etter at han har kommet inn. Aamodt, blir pakka inn. Så står de etter å vinne ballen høyt I banen her nå, hjemmelaget. Hagen. Så blir det for trangt. Den Jabai. Stanses på vei fremover. Så vinner han ballen tilbake. Å
Og det en strålende passning igjennom. Toft slipper den videre. Her kan det punkteres! Det gjøres ikke det! For en redning av Østland! Det Anders Rasmussen Bjørge som får den muligheten. Frispark til hjemmelaget. Dommerne altså helt tause om tilleggstiden her. Det bare de som vet. Det tydeligvis en... Det tydeligvis en godt beskyttet hemmelighet hvor mye tilleggstid som skal være. Slås inn. Tøffe dueller. Blåses frispark til gjestene for det som skjer der inne. Ikke godt å se hva som skjer der. Bare en ting å gjøre her, det å spille etter fløyta går. Det ikke noe annet å gjøre. Frispark mot Toft. ...93 minutter nærmer seg. Det vil nok overraske meg om vi... ...ikke legger til mer enn det. Det klart, MK spiller jo som om de har all verdens tid her nå. Sveindal med den lange. Der inne har MK hatt problemer i hele dag. Og så får Jabai den ned seg. Jabai setter fart på. Utfordres av Sveindal etter hvert. Over til Toft. Skal han gjøre sitt andre? Jakob Toft. Får den over til Jabai. Det bra gjort av Jabai. Åh, det nære på. Får noen muligheter de får på slutten her, Vindbjørn. ...94 minutter nærmer seg. Langt opp. Kommer stussen. Dette ned til Follerås. Tøffe takk ut på her nå. Nå skal det avgjøres. Så kommer det ned til Hagen. Klarer å holde den ute. Follerås. Der det slutt. Det Vindbjart som tar alle tre poengene i Mandal. Og for en dramatikk! For en dramatikk! Vi skal se høydepunktene fra hele kampen. Starter etter 19 minutter. Da Vindbjart som åpner ballet. Kjelsberg som forsøker å avslutte. Rett på keeper. MK svarer noen minutter senere. Onensen som tester skuddfoten. Halvmeter til side for buret. Så kommer skåringen. Den første. Det Follerås som header den via en annen spiller, og så spretter den inn bak keeper Østland i MK-buret. Og dermed var det gjestene som tok ledelsen, og her var Vindbjart gode. Her skal Toft gjøre 2-0 etter drøye halvtimen. Onsen får en ny skuddmulighet litt senere. Denne gangen går den i blokka, ser målskårer Follerås ikke fornøyd med hvordan det ble agert. Over i andre omgang. Toft får en kjempesjanse, men det må to stoppere til for å forhindre at avslutningen kommer mot mål. Så kommer utligningen. Det Kvinen som får en skikkelig retningsforandring, og den dupper utsagbart over Vindbjart-keeper Syversen, og dermed var det 1-1. Og det var MK som kjørte denne delen her av kampen. Innbytte Valand, mye involvert, fikk lov til å vende opp rettvendt foran stopperne ved en rekke anledninger.
men de forsvarte seg godt inn I egen boks ved flere anledninger, gjestene fra Vennesla. Skudd som endrer retning til hjørnespark. Så får Vindbjart etter hvert skapt litt utover I kampen. Åge Skårdal som nære ved å få den på kassa. Så det Ånensen som tester skuddbeinet. Så det Jabai som spilles igjennom. Blokkeres på streken. Så faller avgjørelsen. Det MK-spillerne står helt paralyserte. Vindbjart-spillerne de stuper inn I situasjonen. Og det Jakob Toft som får æren.